blir jo sikkert... ja, det kommer fra... ja, det her er en innkjøpsvideo. Jeg var på Jessheim i dag. Og fikk kjøpt noe som jeg faktisk har tenkt kjempelang nå. Jeg er glad jeg fikk tak i det nå. Siden da slipper jeg å prøve å snise og fnase rundt i helga og lete etter det. Men da skal jeg bare vise innkjøpene jeg har kjøpt. Og da snakker jeg bloggefilen. Nei. Fra din sko, tror jeg det var. Nei, økonomisko, så er jo veldig trendig å gå med sånne her sko for tiden. De skoene her er brune, det er glidelås og litt sånn. Det er stil. Jeg elsker lukten av ny sko. De lukter så godt. Å, herregud. Ja, de ser sånn her ut. Det koster egentlig 500 kroner, men så ble jeg satt ned til 99 kroner. Så da kjøpte jeg og mamma min sånne sko. Ganske greie å ha. Det er ikke så spesielt fora, men det går jo bra. Det er anbefales. Og så fra Gina Trikot så var det en del salg der, og da toppet jeg inn og skulle egentlig kjøpe litt mer, men det ble jo det og det. Så da fant jeg et skjede til 15 kroner. Det koster egentlig nesten 200 kroner, så det er ganske bra. Det ser sånn her ut. Det er en sånn V-push-up. Nei, V-push-up ser jeg, herregud. Det er en V-form av skjede. Det er utrolig fint, og så er det sånn. Jeg vet ikke hva som klarer å si den. Ja, det er sånn i hvert fall. Kostet 15 kroner. Kostet nesten 200 kroner. Og så kjøpte jeg meg en foundation brush til fjeset. I fargen rosa. Oi, den var deilig! Ja, den ser sånn her ut. Alle har sikkert sett den børste. Den er fra Gina Trikot. Kostet 40 kroner. Nei, 30 kroner. 30 kroner på Gina Trikot. Og så kjøpte jeg meg en sånn foundation i fargen 1. I fargen 1. Ja. Så den er ganske bra. Den skal jeg prøve. Og det siste jeg kjøpte var en blazer. Jeg er så glad for at jeg fikk tak i den her nå. Åh, herregud. Den ser sånn her ut. Jeg er veldig dårlig til å vise sånne ting. Den er liksom sort-svart, og den kostet jo egentlig 400 kroner, som en vanlig liksom. Men så har vi satt den til 49 kroner da. Men her tok jeg en størrelse til 6, og det er selvfølgelig bra. Den er så fin, herregud. Ja, den er skikkelig glad for at vi fikk tak i den, så ja. Og fra Vita fikk jeg endelig kjøpt meg selvbrunnhetskrem, som jeg har ønsket meg det lenge nå, siden fjor. Jeg vet ikke helt om den er den alle andre har, men det er i hvert fall den her. Den er den her Gradual Tan, som gjør at du ikke får kjapt brunfargen en gang. Det er sånn at du liksom... Ja, du får en i hvert fall veldig fin brunfarge av den. Den koster 300 kroner, den anbefaler jeg veldig. Fra Cubus fikk jeg enda tak i meg en negress, men stommes var at det var en litt farger. Den jeg klippte, så da tok jeg bare rosa. En sånn... Snerten rosa farge, og i bukse. Ganske deilig å ha på seg, jeg har prøvd den. Det kostet egentlig 200 kroner, men så ble jeg satt ned til 99 kroner. På hennes Marit fikk jeg tak i en sånn concealer som venninne min hatt. Den er skikkelig bra. Fargen vet jeg ikke helt hvem er. Hennes Marit, den er kjempebra, jeg anbefaler den sykt. Den koster bare 40 kroner. Og den andre er... Liquid Eyeliner, fargen svart, sånn, og den er, sånn, ja, det var veldig smørret, den kostet også 40 kroner, ja, det her var alle innkjøpene, og jeg bare sier meg en gang at det er ikke sikkert jeg får blogget så mye, jeg tror ikke jeg får blogget i morgen, men jeg tror jeg lager her et innlegg, sånn at det kommer ut av seg selv i morgen. Så jeg skal dømme kamper og sosfarmen min til søndag, og da blogger jeg når jeg kommer hjem. Så håper jeg likte innkjøpene, og da blogges vi snart, som ja.